sammen fra Oslo S med nattoget til Bergen klokka 23.11. Vi gledet oss som unger til å kanskje få kjøre vel av to vogner. Toget kom kjørende mot oss, ledet av en del 18 lokomotiv. Men nederlaget tok oss da vi oppdaget at vår vogn, nummer 64, var en gammel vel av fem vogn fra 60-tallet. Dritt! Sa vi, og Magne ble forbanna. Vi tok fram bagene, og Magne dro fram kamera. Et FCGR 20E. Vi filmet i forventningsfull mot bistrålene, som er en FR7-vogn, før vi sovna. Vi våkna i hastverk neste morgen, og toget vårt brått stoppet på stasjonen i Bergen. Klokka var nå 06.57, og Anstein var for øvrig nevneverdig trøtt. Men vi holdt oss våkne i drømmen av å kanskje få kjøre Volvo 9700 til Olden. Med Fjordspressen, det beste som er, klokka 08.00. Håpet som holdt oss våkne hele natten var dødt. På perrong 4 stod en Volvo Karus B12. På denne skulle vi sitte på at vi kom til Førde, der vi skulle foreta et busskifte. Men før vi kommer så langt, må vi ta en ferge som går fra Oppedal til Avik. Her kjørte vi med ferga MF Gloppen, som alltid 9,9 meter langt, 140 biler, 700 passasjerer, jeg bygde i 1980 i baget. Denne overfarten tar ca. 15 minutter. Når vi har kommet Førde, må vi vente her en times tid over neste buss. Et nytt håp om Volvo 9700 ble tent i oss. Men... Nei! Her kom den Scania Karus K104 klassen vår. Riktig nok var den bussen litt nyere enn den forrige, men allikevel. På denne bussen her skulle vi sitte til vi kom til Olden, eller Elflem lokal sett. Her skulle vi sove natt hos Magnus mormor. Her kom havrekjeksene til mormoren gått med. Fy flate, de gikk fort! Ja, nå var det bare å smile og le, for vi var garantert å få en Volvo 9700 til Oslo-dagen etterpå. Vi la oss med et smil, og vaknet med et smil, og tuslet glad fornøyd ned til Auflen. Her kom det ene Scania Karus K104 Classic Comfort. Men vi skulle ikke lenger ned til Stryn, så hva gjør vel det, hæ? Må vi ha kommet Stryn, ligger Norges eneste bussfabrikk på vår venstre hånd. Vi speidet og speidet etter nye Vesthorisont, men akk, vi så bare Vestsenter og Vestkontrast. Da er det litt over en kilometer igjen til vi ankommer Stryn rutebilstasjon. Der vår flotte, nydelige Volvo 9700 stod og ventet. Vi satt oss og suste av sted over Strynfjellet. Og gjett hvor vi satt? Helt forrest! Som vi for øvrig gjør på alle våre bussreiser. Vi har kommet Oslo Galleri i hjemmetiden, godt fornøyd og sa, dette skal vi gjøre igjen!